give it to me, I'm worth it. Like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing now, you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you. That's all I wanna do. And if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed, I can back it up. I think I'ma call you bluff, hurry up, I'm waiting out from. You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. It's all on you, so what you wanna do? And if you don't have a clue, not a clue, I'll tell you what to do. Come harder just because I don't like it too soft. I like it a little rough, not too much, but maybe just enough. You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, ooh, like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing now, you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. What you acting shy for? You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, to me, I'm swipe my card, then I do the nay nay. You talking to a late day? I want a Kanye, yeah, not a Ray J. So that's a no no. I'ma make back and use a Volvo. This combo beat like Dre. Hey, I already know what you're trying to say. That's me, I'm confident. Don't want your compliments, use common sense.
tell Obama. Shut your mouth. Boy, I think you know who run this house. I ain't thirsting for no bae, cause I already know what you're trying to say. Hallo og hjertelig velkommen til en helt ny video på min, eller stream på min kanal. I dag så har vi med han Elias, altså Trick Gaming. Og han låner mitt headset. Han må, ja. Det er litt bra, veldig. Ok? Så, ja. Ok, men hør dere meg nå, skriv kommentarfeltet. Ja, skriv i kommentarfeltet om dere hører han Elias. Og så innsping, ja du kan bli VIP, men det må jeg gjøre etter streamen. Så, takk for de der kommentarene dine, innsping, det var veldig hyggelig. Ja, bortsett fra den ene, start for helvete. Ja, men, kom igjen, ok, kom igjen, nå kjør. Altså, tett. Vi kan begynne med litt Minecraft. Så tar vi... så tar vi Q&A etterpå. Så det blir veldig bra. Vi tar... It's Jerry and Harry, eller? The Hive? Nei, It's Jerry and Harry. Ok. It's Jerry and Harry. Vi begynner med det. Det er et nytt spill. Vi kan vise ID-en i slutten. Vi kan skrive det. Hæ? Ja. Det går bra der. Det går bra. Precis som ikke mobba. Ta slemt kommentar. Ja, det går bra innsping. Det gikk veldig bra. Hør dere an Elias skriv. Ja, hør dere an Elias skriv det i kommentarfeltet. Ja eller nei. Ja eller nei. Og hvis dere vil join, så går det helt fint. Vi kan si etterpå, etter denne runden, hva vi spiller, og litt sånn. Vi skal nå spille et sånt spill der vi skal bygge noen ting. Okay. Og Elias er på team da, så det blir veldig artig. Og så vi er ikke så gode der, så vi er ikke så flinke akkurat. Vi har nettopp begynt å spille det her. Jeg spiller det her litt på iPad også. Så, det legger litt. Ok, ja, det er brunnen av nettet. Egg. Ja, jeg vet hva det er. Bare vent litt, Elias. Jeg skal finne...
Ok, bare vent litt. Jeg kan fikse egget. Skal vi ta kvitt? Ja, det er det jeg driver med. Skal vi se, der. Vi lager flere enn ett der. Jeg lager denne her. Sånn. Elias, bare se hva jeg gjør. Vi kan... Vent litt, ser det her ut som en plomme? Altså, ser det her ut som en plomme? Hva da? Ja, vi kan spille på min og Elias i server. Det var ikke vi som laget, men det var på. Nei, vi er bare med på den akkurat. Altså, vi kan kanskje vurdere det. Ja. Spørs hva dere, om dere maser eller noe sånt. Men dere bare spør en gang, og vent i 5 minutter spør en gang, da får dere. Ja, vent i 5, hvis dere spør, og så... En gang. Spør en gang, og så venter dere i 5 minutter, så får dere svaret. Om dere har det her, så gjerne join. Det hadde vært veldig hyggelig. Det her er en ny server som er på en program som får på YouTube. Jeg lager 3D. Sorry for den, det er litt for selv da. Skal vi se. Jeg lager bare. Jeg må bare sjekke her. Vent litt. Skal vi se. Skal vi se, bare dekk inn i, det er det eneste. Jeg vet hvordan vi gjør det her. Bare prøv å lage den her, jeg vet hvordan vi gjør det. Skal
Jeg har en liten idé. Skal vi se. Jeg vet ikke. Elias, det var faktisk sånn jeg tenkte det skulle bli. Ja. Det er sånn jeg da. Her er da eggene våre. Et plommeegg, et egg, et vanlig egg og et vanlig egg. Og et vanlig egg. Og et vanlig egg. Jeg kan se hvor mange som ser på nå. En ser på. Ok. Ja. Ble jeg ferdig? Ok, nå skal vi stemme. Stemming. Å, påskeegg. Å, kult. Jeg kan ta Gud. Jeg kan ta med. Oh, ja. Jeg kan ta good. Og oh, det her var jo litt kult. Jeg kan ta good. Gud. Her er oss. Amazing, kom igjen. Gå, hit den amazing her. Come on. Amazing. Her er, oh, Angry Birds. Gud. Åh, Gud! Åh, det er et knust egg jeg kan ta med. Luigi egg! Altså, nei, Yoshi egg! Ja, det er det jo! Jeg kan ta Gud. Super poop. Vi brukte 7 minutter på hver. Ja, super poop. Oh, nice. Jeg kan ta good. Vi må jo være litt snill mot folk også. Oh my god, det er egg inni her. Oh my god, inni tre. Kult, det er en sånn der, gud. Vi kommer på 13. plass. Vann den her. Ja, vi kommer på 13. plass. Nei, men vi vet ikke hva. Ja, ok. Vi fær bare på serveren nå, så... det er da Minehut. Her. Og så får dere se hva IP-en er. Clash, ja. Join. Hvis det er lag, bare si fra.
Da er det da slash, nei, jo, nei. Slash join. Ja, det var slash join. Nei, alt skal være de små bokstavene. Ikke alt. Jo, nei. Join. Vent, mellomrom. Jeg vet, Elias. Nei, du tok to A. Oi. Elias, ro ned og satt deg. Var Froggo med 1G? Froggo med 1G. Sånn. Oi, det står på trampolina. Gjør jeg? Ja, det gjør jeg. Ikke på meg. Ikke så. Her er da vår verden. Her er da Stian og deres hus. Jeg våger ikke å gå inn dit. Og her er da Petters hus. Elias, er det her vår hus? Hæ? Er det vår? Ja, det er vår. Altså, du, Tobias. Ja? Har du hva det heter? Har du langt da? Til Tobelusken BFF fra Elias. Jeg tror du åpnet. Ja, jeg åpnet den. Ok, jeg er faktisk slash og blar. Har jeg det? Nei. Kan jeg bli op, Elias, please? Du er det. Ja. Nei. Bare prøv å skrive slash. Ok, slash fly. Nei, du er oppe. Kan jeg bli oppe? Nei. Please. Please, Elias. Hvorfor? Hæ? Hvorfor? Bruna, jeg lover. Nei, nei! Oh my god. Jeg er oppe. Oh my god. Han Elias har ett liv igjen. Oh my god, jeg dott ned. Hvis jeg ikke hadde hatt det løyter. Au. Elias, ja. Kan jeg bli oppe? Er han Petter det? Ja. Kan jeg please bli det? Nei, jeg gjør det. Ah! Det er noe som skyter på meg, skeleton! Var det flammepile? Ja! Ja, det var meg. Skamme deg. Jeg driver å skyte på deg, fordi jeg trenger meg fram i pilen. Hvor gjør du det? Å, der ja. Ok, klarer jeg å lande? Nei, jeg klarer ikke å lande. Hjelp, hjelp, hjelp. En zombie, en zombie. Jeg skvatt så syk. Jeg skvatt så... Hjelp! Jeg brønn! Jeg brønn! Jeg drepte han. Ok, bra. Jeg tar på den beste. Kan jeg please bli oppe, Elias? Nei, jeg bruker ikke de skoene. Jeg må ned. Denne plassen var med å bygge, faktisk. Herregud, jeg kommer. Ikke denne plassen, men... Skal jeg se, jeg må brede dette. Denne plassen var med å bygge. Hvor er det? Her opp til våre hus. Denne gangen bygde jeg. Det husker jeg. Her er vårt hus. Let's go down. Se, her er sånn jeg dukker. Hvor er du? Hva? Og der, ja. Vi har Spider! Ah! Okay, kom.
What? Var det en creeper? Ja, det var en creeper der. Ja, den ødela ikke, den ødela faktisk ikke trappen da. Hvorfor er det is her? Elias, hvorfor kom det ikke? Herregud, jeg er støkt. Hvorfor kommer det is når vi går? Det kommer det kun når jeg går. Du er som hun Elsa i Frost. Nei, jeg har Frost nå. Vi går på skjøyte. Creeper! Creeper! Det legger så sykt. Oh my god, jeg ble sykt skremt når den creeperen kom. Hvem så på nå? Ok, det legger. Ikke på meg. På meg gjør det noe sykt. Det tar 10 år. Oh my god. Det tar 10 år. Skam deg, zombie. Hvordan du våger å komme hit? Tobias, du rubler etter meg. Ja. Det burde du ikke. Det her er det farligste stedet for. Bak deg! Det var en creeper som nesten skulle ut og aktivere. Jeg datt ned, Elias! Ikke, Tobias, du må flytte deg opp derfra. Hva er det? Det er sykt mange monster. Ok, her er det to sommer. Jeg tror jeg holder meg oppe. Ok, ha det. Jeg vil akkurat. Jeg føler meg så pyse her. Altså, jeg hater spidera. Hjelp. Skam deg! Skam deg! Våg deg! Den her... Våg min fær til kortet deg. Pil. XP. Til Stian og Noah fra Petter. Jeg føler meg så loner ute i det fri. Kan du gjøre sånn at jeg får liv igjen, Elias? Oppe. Please, kan jeg bli oppe? Hæ, ikke jeg oppe? Hæ, ikke du oppe? Hva? Jeg kan ikke springe lenger. Vi har kommet, jeg kan gi deg mat. Det er så bra musikk her, Elias. Hva er det andre han da? Jeg kan ta det der. Åh, vent, jeg hadde mat. Unnskyld. Åh, ta den der maten. Oi, ja. Nå fikk jeg jo... Nok av mat i hvert fall. Jeg vil ikke gjøre det. Pass på. Ok, jeg passer på. Hva gjorde du? Elias! Hva gjorde du? Hva gjorde du nå, Elias? Jeg gjorde noe galt. Hvis du bare pågår fra meg. Oh my... Hæ? Nei. Nei? Altså, jeg taper alltid fight, men jeg har ikke noe bra. Jeg er ikke oppe og... Skal vi lage en ny bruker? Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Jeg vet hvordan du gjør det.
Da er vi begge oppe, og da kan dere join når tid som helst være der og bygge en by med oss. Jeg trenger bare hjelp å drepe de her unge. Jeg trenger ikke hjelp. Use crate to make your free server. Da er det slash crea crate. Skal vi se. Slash create Tobias trick Tobias Tobias på kamera det der. Der er kamera. Ja, nok av det. Ja, men Tobias, altså. Jeg skulle ikke gjøre det her. Lager vi nå? Nei. Hva er det? Jeg tror du har det. Nei. Jo. Hvor står det? Men jeg tror du har det. Og så, ja. Nei, Elias, det står at jeg ikke har noe. Ja, jeg fikk rett. Hva? Settek. Settek. Ja, du har jo en som heter Settek. Ok. Hvordan er Petter? Nei, slash. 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 Join. Kosmos, Petter, Sofia, Jesper. Ja, jeg vet hva det er. Nei, det står for. Det står for. Kosmos, Petter, Elias, Petter, Petter. Han må bare vente. Og Tobias, Petter, Petter. Oh my god. Det er lenge siden jeg har vært på den her. Jeg tror... Elias, ne, her er dårlig. Kan ikke du lage den i stedet? Nei. Hvorfor ikke? Nei, jeg har prøvd å gjøre det. Hvordan går det an til å slette meg her? Åh, går det an til å joine fucking serveren? Hør dere det her? Tror du da hører det? Skal vi se, jeg kan prøve en gang til. Ja, men det får komme her. Nå holder jeg på å komme. Join. Katti, join den.
Ja, vi kan ta en pause mens den her driver og lader. Så vi skrur opp musikken og tar på pause, så... Smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray, you know what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kind of heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, folk blunts like Khalifa, put the wheat in so the jay. Hey, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. So what, we go out, that's how it's supposed to be, living young and wild and free. And I don't even care, cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell them Mac, blowing everywhere we going, and now you knowin' when I step right up, get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinking you're down, find how to turn things around. Now things are looking up. From the ground up, pound up this Taylor gang. So turn my sound up and mount up and do my thing. Now I'm chilling, fresh out of class, feeling like I'm on my own and I could probably own the building. Got my own car, no job, no children. Had a size project, me and Mac killed it. THC, MAC, DEV, HD3, hi, it's me. This is us, we gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and live on. So what, we get drunk, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. So what, we go out, that's how it's supposed to be, living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So up, we get drunk. So up, we smoke weed. We're just having fun. And we don't care who sees. So up, we go out. The other side of the street I knew, stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell because I really fell for. Just a shy guy looking for a two-ply, hefty banger.
skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to, and I was overwhelmed and frankly scared as hell because I really fell for you. Like you, I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, cause oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by, just a shy guy looking for a two-fly, hefty bag of home. I love when you move me, everything is groovy, they don't like it, so me, the way you do me. Holding my for high, hope to do my Charlie at the first flick. Men du bare nei, så det var feil, så en annen vei jo gikk. Holding my for high. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found, I was told that I won't fly. And I sing along, then I sing along. My
you my flashlight. A simple band of gold. What do you mean? Make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win. Where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Said you're running out of time, what do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? Y'all for protective when I'm leaving. Trying to compromise, but I can't win. You wanna make a point, but you keep preaching. You had me from the start, won't let this end. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Make a love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? You're running out of time, what do you mean? Oh, baby. Oh, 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 what do you mean? Better make up your mind, what do you mean? Special when I close.
she'll be the death of me. At least we'll both be numb. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be in love. Ooh. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you. She'll be the death of me. At least we'll both be numb. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. All the misery was necessary when we're deep in love. Cause I know, cause I know, girl, I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go. Sorry for at det ble en så lang pause, men det ble litt feil med Minecraft og sånt. Jeg og Elias skal spille Roblox, så det blir forskjellig spill. Hvis dere har lyst, så kan dere bare join, og så kan dere ta og skrive i kommentarfeltet hva dere vil at vi skal spille på Roblox. Hva skal vi spille? Da blir det en pause igjen, sorry altså. Da vil jeg bare si det. Da vi tilbake igjen. Vart ikke så lenge med.
But you know just how to work that back and make me forget my name. What the hell you do? I won't remember. I'll be gone until November. And you show up again next summer. Yeah, typical middle name is Prada. Picture like a glove, girl. I'm sick of the drama. You're a troublemaker. But damn, girl, it's like I love the trouble. And I can't even explain why. Why does it feel so good but hurt so bad? Nei, jeg er tilbake. Ja, vi kan gjøre det. Jeg skal beskylde det inn, det var veldig her. Vi kan gjøre det vi bruker å gjøre mens vi venter. Se på videoen. Altså, det her er så sykt, det her bildet. Ja da! Jeg vil se på! Ja. Der har du brunt hår! Ja, her har du brunt hår. Der fikk jeg gravplass. Jeg var på gula. Der husker jeg. Og Kjernberget kjørte slalom og så bremsa akkurat. Hør det der stupet, det kunne gått sykt galt. Mamma skulle filme, eller jeg skulle egentlig hoppe ned der. Men mamma filmet det, og så ble det et sånn bilde. Åh, det her er den der Trondheims Love Challenge. Husker du når Ja, altså, det kan bli en spesial en gang. Eller noen greier. Altså, det var veldig mange sånne her bilder. Vet du hva? Det kan vi gjøre i morgen. Yes. Ha bløt. Ja. Er du ferdig? Ja. Ja. Altså, jeg hoster sykt mye. Jeg er sykt trøtt. Ja, eller jeg er slet. Jeg vet ikke. Ja, klokka fem, ja. Klokka fem i morgen, kanskje. Det er faktisk klokka seks. Det var på nyttårsaften. Det var i helga. Hvorfor det? Hva da? Er det artig for deg? Hva er det? Hva er det? Slitterio? Agario? Kadalias? Har jeg spillet det før? Kan ikke jeg også gå inn på det? Åh, vi tar bare en pause. That's me.
tell Obama. Shut your mouth. Boy, I think you know who run this house. I ain't thirsting for no bae, cause I already know what you're trying to say. Hallå! Det kommer en video imorgon om... Eller, vi kommer til å lage en, sånn Snapchat-bruker for våres, eller min YouTube-kanal, og han kommer til å gjøre det når han får Snapchat, og nå får Snapchat. Så takk for at du så på streamen, det var ikke så mange som så på streamen, ikke ny rekord akkurat, men det er fire. Rekorden min er 6. En. Altså, ingen gidder å se på streamer på min kanal. Ja, så takk for at du så på. Håper du likte den. Ja, det var ikke så mye å si egentlig. Det var litt dårlig live. Litt dårlig, ja. Litt dårlig kvalitet i dag, siden vi var så mange som brukte internett og litt sånt. Ja, så... Show me some respect. Michelle, ooh.